bit. What? I should go. Dette er vel det du kan kalle et storyboard. Litt avansert utgave. Etter vi hadde kommet frem til ideen, så ønsket vi å få det visualisert. Så da kontaktet vi en konsepttegner som heter Nikolai Lockertsen, som tegnet storyboardet for oss. Det morsomme her er jo at man er jo vant med å ha sånne ideer om hvordan noe skal bli. Og så går man hen og gjør det, så er det veldig forskjell på teori og praksis. Det magiske her er vel at du skulle jo tro at Lockertsen hadde vært på Beitostølen. Eller at vi hadde vært der, for ingen av oss hadde jo vært der. Nei, altså kort sagt så fikk vi egentlig ganske bra det vi ønskte og velså det. Det samme som skjer på den siden. Noe av det første vi gjorde når vi skulle sette i gang der, var jo å finne ut hvordan lager vi leddraktene. For det vi så på gikk det an å kjøpe noe, eller måtte vi lage alt fra bunnen av. Og vi endte opp med å lage alt fra bunnen av. Vi gjorde en del tester på NRK, der tidlige tester med drakt og ledd. Både for å teste bevegelse og inn i fryseskapet i minus 25 for å sjekke at leddene ikke slokner eller at kabler bryter opp. Det vi ønsket var jo det med å animere draktene, for vi hadde sett filmer andre steder med ledd, og det var kult i seg selv, men det å faktisk kunne styre animasjonene i real time i løypa, det var noe av det vi ønsket å få til. Skiskyttere har puls. Så hvis disse draktene kunne pulsere på en eller annen måte, så vi var veldig opptatt av å finne et eller annet system for det da. Og det viste seg til å være litt komplisert, men hei, alt er mulig. Så at vi skal skyte der oppe. Ja. Og opp den bakken der. Altså, når vi kom opp til Beito, når vi da skulle få se dette i snø, så hadde vi jo spøkt litt med hverandre, så hadde vi sagt, og så ønsker vi oss sånn Disney-snø som ligger opp på alle trærne. Haha. Men det var jo, jeg har aldri sett så mye løssnø i mitt liv. Det var jo helt perfekt. Ja, det går bra.
forholdet mellom bilde og musikk er jo veldig viktig. Jeg tenker at musikken skal speile det bildene gjør, og bildene er det hardt, det mørkt, det tungt. Det harde og det tunge må komme fram, og at det er en mørkhet i musikken var veldig viktig. Så Roy Westad, som har gjort musikken, har jo, men jeg har gjort en formidabel jobb. Alle, gikk det bra med drakten? Første opptak vi skulle gjøre, så kom Kristin, som er den, i den blå drakta. Hun kom nedover bakken, og første take, så faller hun. Og da tror jeg egentlig alle tenkte, hva tåle drakta det her. Jeg tror ingen tenkte på om hun hadde det greit. Vi håpte jo selvfølgelig det, men jeg tror bare sånn, røykt drakta. Hva ser om det går? Vi får bare prøve ut det. Det er en ballett av LED-lys, røykmaskiner, snøskuter og droner. Og det er alltid en ting som krangler litt. Nå er det dårlig kobling i en liten tynn ledning i LED-drakten, ikke? Ja, det var rett og slett et brudd. Et brudd, faktisk. Brudd i en liten kabel. Men som på alle sånne produksjoner, så redder vi det med gaffateip. Ja, som vanlig. Ja. Jeg hekta i snøen, tror jeg. Jeg vet. Skikkelig pinlig. Jo, det var det. For jeg skulle liksom så nærme kamera, og så fikk jeg snøtypen i... Ja. Så jeg så for meg at den kom til å slutte å virke helt egentlig, når det var så mye vann i det. Altså, det er jo ledninger. Ja. Melissa hadde jo med seg ekstra LED-linjer og loddebolt og verktøy og ting og tang. Samtidig så befant vi oss jo da midt oppe på fjellet i 20 minus. Så. Men det gikk bra. Vær så god! Vi valgte å ta med en projektor, en svær Kladeisan-projektor som var veldig, veldig kraftig, som skulle kunne lyse opp et stort område i skogen. Det var for det vi ønsket å skape den magien som man får ved ekte projisering, når lyset sprer seg inn mellom trærne, det kler seg rundt trærne. I forhold til å gjort det i en 3D-jobb i etterkant, så hadde det vært veldig vanskelig å få akkurat den feelingen når for eksempel vi filmer droner som flyr forbi. Da var vi jo allerede i denne, ok, alt skal gjøre i linsen. Vi skal ikke legge noe sånn farge på de trærne i post. Skal vi gjøre det, så skal vi gjøre det der og da. Og da gjorde vi den lille ekstra innsatsen for prosjektet, og da skriver du det litt i stein. Sant? At ok, da jobber vi heller på forhånd med hva som skal projiseres på trærne. Og når det da er satt opp, så blir det sånn. Jeg tror det er noe med at når vi først begynte å tenke den tanken, så ble vi mer og mer gira på at alt skal være sånn. Alt skal være analogt. Det skal skje der på stedet. Det er en jobb som begynte for cirka et år siden. Da var vi et veldig lite team med Knut og meg og noen andre nøkkelpersoner. Og så har det vokst til å bli et veldig stort team som ender opp på Beitostølen, der vi avhenger at alle jobber godt sammen. Og det teamworket funket kjempebra. Det var fagpersoner med høy kompetanse i alle ledd som gjorde at det vi så for oss i utgangspunktet ble enda bedre enn det vi hadde håpet på det skulle bli til slutt.